Hei. Jeg tenkte at ikke alle har vært gjennom et prosjekt fra konkurranse til ferdig bygg. Så som en liten bonusforelesning på en fredag, så vil jeg vise et prosjekt som jeg har fulgt fra dag én og til det sto ferdig. Det ligger noen år tilbake, men det gir også anledning til å kommentere hva som har endra seg i verden siden den gangen. Nå tar jeg share screen her, og vi er i gang med en PowerPoint. Hvor vi ser på et eksempel på byggeprosjekt. Bergenhus skole i Rakkestad. Hvor jeg ikke får til å bla. Sånn. Dette er en konkurranse hvor jeg har jobba hos Kristin Jarmen Arkitekter og hatt ansvar for å gjennomføre konkurransen. Det gjorde jeg sammen med Kristin Jarmen og forskjellige andre på kontoret. Og vi vant, og derfor fikk jeg også være med å prosjektere skolen og bygge den. Det første vi gjorde, var at vi så at det var en utlysning hvor vi kunne prekvalifisere oss. Vi måtte sende inn papirer på hvem vi var, CV-ene våre. Og hva slags skole kontoret hadde gjort før. Og vi ble valgt ut som ett av fire-fem team til å konkurrere. Vi skulle være en prosjekteringsgruppe. Altså en RIV og en RIE. Og en landskapsarkitekt. Så vi kjente noen vi likte å samarbeide med, og vi lagde et team. Og vi deltok i det som da ikke heter arkitektkonkurranse, men som heter parallelloppdrag. Men ja, populært sagt kanskje en arkitektkonkurranse. Vi hadde et byggeprogram å forholde oss til. Og vi gjorde et konkurranseprosjekt. Så her ser du teamet. Vi var arkitekter. Vi hadde noen underkonsulenter som var rådgivende ingeniør på brann, en RIB, og en rådgivende ingeniør på akustikk, en RIAKU. Mens rådgivende ingeniør bygg, rådgivende ingeniør VVS og rådgivende ingeniør elektro og landskapsarkitekt, de var likeverdige med oss i dette teamet. Bare at i sånne team må vi ha en prosjektgruppeleder. Det ble da meg. Og sånt arkitekt tok den rollen. Når byggherren skulle snakke med en representant for oss, så var det arkitekt som var den. Siden vi vant, så kom vi videre til skisseprosjekt. Vi hadde fått noen kommentarer fra juryen. Så prosjektet var best, men det var likevel ting å forbedre. Så vi fikk det på plass først. Vi hadde ikke gått så veldig inn i hvordan vi skulle plassere sjakter og selve bæresystemet. Og vi hadde heller ikke hatt noen runder med brukerne for å finjustere ting. Så de tingene tok vi i forprosjekt. Da kjørte vi prosjekteringsmøter hver 14. dag. Det var mye møter mellom arkitekt og RIB, eller arkitekt og RIV, eller arkitekt og RIE for å sy dette sammen. Dette skulle munne ut i en kalkyle. Og den kalkyla, den Skal vi se om jeg bare kan få på en liten penn her. Yes, penn. Denne kalkylen på forprosjekt, den hadde kanskje en sikkerhet på pluss-minus 30%. Kanskje vi kunne få det ned i 20, eller kanskje 10, men ja. 20 hadde vært veldig bra. Og etter forprosjekt så ville det være en politisk beslutning om vi da fikk gå videre. Så at dette var en veldig viktig tidsskille. Jeg kan ikke huske hvor lang tid vi brukte på de forskjellige fasene, men nå bare skriver jeg at vi Et eksempel. Kanskje vi kan ha brukt 4 måneder på dette og 6 måneder på det. Kanskje noe mindre her. Men vi brukte en stund på forprosjektet. Og så kan vi ha brukt noe tilsvarende på skisseprosjekt. Jeg husker rett og slett ikke, men bare for å gi dere en pekepinn. Det er ikke snakk om 2 uker i hver av de bolkene, for å si det sånn. Et viktig skritt var jo også dette anbudsmaterialet. Da måtte alt være tegnet. Dette var en NS3420.
Så det var en byggherrestyrt delentreprise, eller ja, det var en hovedentreprise. Oi, nå prøver jeg å skrive en S, NS3420. Det vil si at alt er detaljtegnet. Alle beslag er telt opp. Antall knekker i beslagene, hvert eneste glass, hva slags panel. Alt er beskrevet inne i minste detalj. Men vi hadde da ønske om 4 kontrakter. En med hovedentreprenør. Og så hvor vi skulle ha flere sideentrepriser. Nemlig en på VVS, en på elektro, en på utomhus og en jeg ikke husker. Men da, disse kontraktene, de ble da styrt av administrert av hovedentreprenøren, som tok et påslag, kanskje 10% på det. Så var vi klar for byggefase. Men nå drar jeg litt tilbake i tid. Dette var konkurranseforslaget vårt. Her er en pappmodell vi bygde og tok et bilde av. Det ser ut som et jetfly kanskje, men grunnen var at her nede et sted var hovedveien, og de hadde et krav om at når barna kom fra hovedveien, så skulle barna se sin inngang. Men man skulle også ha en hovedinngang som gikk til administrasjonen. Så her er da hovedinngangen. Mens ved å lage en trekant, så kunne vi gjøre alle disse inngangene til elevene synlige også fra veien. Så det var begrunnelsen for en sånn trekant. Her er en tegning av hvordan det var etter at vi hadde bearbeidet det etter at vi vant konkurransen. Dere ser at vi har basert oss på masse kvadrater, og det er akser som går gjennom her, så det er veldig mye orden i dette prosjektet. På kryss og tvers er det like aksebredder, de står her. Jeg tror det står 9,6 meter. Så vi hadde et aksesystem som gikk opp på denne måten. Hovedinngangen var her. Hovedveien var her ute. Og så her ser vi elevinngangene. Og de hadde en idé om, som de hadde programmert da, at i et sånt klasserom så skulle det være 2 grupper, og de skulle jobbe på hver side av en vegg. De skulle være et borettslag. Og flere sånne enheter skulle dele et bibliotek. Så måten det ble organisert på er at du kommer inn her, det er vindfang, det er en rund garderobe, her er en garderobe, her er en annen garderobe, så er det noen toaletter. I dette området er det et atrium, så det er altså ute. Det er bare glass rundt for å gi lys inn i disse zonene. Og vi har flere atrier her. Vi har et her også. Altså rom for å gi lys dypt inn i prosjektet, og vi har et her. Så du kommer inn hovedinngangen. Administrasjonen ligger opp hit med lærværelse. Her ligger det matlaging, og i enden ligger det en stor sløydsal med høyt under taket, og det ligger et stort auditorium. Og resten er da disse klasserommene som får sine utvendige soner. Så det var prosjektet kort forklart. Her er tegningen fra landskapsarkitekt på forprosjektnivå. Så vi ser at det er parkeringsplass. Vi ser at det er en snuplass for buss, det er også parkeringsplass for buss. Her kan man ha drop-off. Og så går man videre inn hovedinngangen, eller man går inn til sine elevinnganger. Og så har landskapsarkitekten tegnet veier, forslag til lekeapparat, og ja, litt senere så kom det også en ballbinge på plass. Her oppe bodde bonden, som ble tvunget til å selge tomta til skole. Han hadde ikke lyst til det. Og tomta ble regulert etter at vi hadde tegnet skoleprosjektet, så vi slapp å ta hensyn til noen reguleringsplan mens vi lagde prosjektet. Ja, kanskje den første tegningen var konkurranseforslaget, for her kommer det en tegning til av planen, hvor vi har ordnet opp litt. Og dette er vårt prosjekt etter at vi har lagd forprosjekt. Dere ser at klasserommene fremdeles er kvadratiske,
Og nå klarer jeg ikke å lese her hvor mange kvadratmeter det er, men de var ganske store. Så det var en god del areal per elev. Her er takplanen. Den måtte vi også tegne for å ha kontroll. Der ser vi har tegnet renner her. Du kan se at vi har tegnet sluk. Vi har tegnet hvilken vei det skal være fall. Det er jo på en måte flatt tak, men flate tak er ikke flate. De har fall. Og vi må planlegge. Vi må vite hvor høy denne gesimsen skal være. Vi må regne ut hvor tykk isolasjonen er, og hvor tykk den er på det tykke, sånn at vi har en kant som er høy nok. Altså disse rundingene her, det er åpent, så her er det hull ned. Alle disse rundingene. Disse rundingene, det er overlys. Mens disse stripene her, det er hull i taket nede. Fordi hovedinngangen ligger her. Så du kommer inn og går litt under tak, litt under åpent. En sånn gradvis overgang. Og aller øverst her så ligger det teknisk rom. Vi ser en trapp opp innifra til å komme på teknisk rom. Man kan gå ut på taket, og det er viktig å ha bra vedlikehold av tak. Og disse firkantene her, det er det jeg sa at det var noen atrier. Det var noe ute på bakkeplanen, så at dette er ned her også. Her er det bare åpent ned for at det skal gi lys inn gjennom vinduene under. Så det var takplanen. Snittet på forprosjektnivå så ut sånn som dette. Det er ganske prinsipielt, men vi ser at vi kan vise sammenhengen mellom landskap, åpningen i taket, at det taket som er ute ikke er isolert, men når vi kommer inn og det er temperert, så blir det tykt tak. Så kommer de atriene, tykt tak. Her kommer det teknisk rom på tak. Og her kommer den store gaten med matlaging og med overlys. Atrium igjen, typisk noen borettslag. Så er vi ute igjen under tak her. Og dette er et snitt langs hovedinngangen. Og her møter du døra inn. Her kommer du inn i en sånn foajé. Her er overlysene. Her kan man sitte i forbindelse med den matlagingen, og man kan komme inn i auditoriet som da har trinn, og så er det et takoverdekning ute med overlys, og så sånn møter det terrenget. Vi kjenner igjen at vi har satt opp aksesystemet på snittet. Vi har satt høydene her. Prinsippet blir å ha tegning hvor bare opplysninger er på ett sted, så vi prøver ikke å legge inn opplysninger her som skal tas ut av planen. Men snittene har navn, og det heter snitt AA og BB. Og vi kan kjenne det igjen her. Her står det snitt AA, så da vet vi det er tatt gjennom her. Og så står det med dødsliten skrift her, B og B, sånn at du ser at snitt B er tatt gjennom her. Så sånn må vi anvise. Dette er en fasadetegning. Her har vi ikke noen opplysninger om høyder. Vi legger ved aksesystemet, men det er ikke så lett. Eller, fasaden er ikke noe godt sted å legge inn viktig informasjon. Dette er altså tegningene fra akustiker fra Riaku på forprosjektnivå. Han har tatt vår arkitekttegning og sett på hva slags funksjoner som ligger mot hverandre. Og dere ser han har noen fargekoder her, for eksempel rød setter et krav, decibel-krav til målt trykkluftverdi, 48 dB. Så da, de veggene han har fargelagt rødt her, da vet jeg må finne en veggkonstruksjon, for eksempel en gipsvegg, som er bygd opp på en sånn måte at det ivaretar det lydkravet. Og hvis jeg setter en dør i den, så må den også ivareta det. Så da, de vanskeligste veggene er de gule her, vi er oppe i helt oppe i 60 decibel. Ikke overraskende så er det veldig godt lydkrav her, hvor vi har sløyd som bråker masse, og helst skal ikke den lyden komme inn i undervisningssituasjonen der. Et annet høyt lydkrav er fra auditoriet og inn mot klasserommet. Og det ser ut som det er også et høyt
det kan være mye bråk i garderoben som kan forstyrre dette klasserommet, så der var det også et høyt lydkrav. Men i hvert fall, Riakus jobb her på dette nivået, det er å først og fremst lese funksjoner og så sette krav til veggene. Kanskje også skrive en rapport om hva som skjer i overgangene i himling og i overgangene i gulv for å ivareta dette. En annen tegning vi har, det er brannteknisk tegning, som det står her. Og her er det ikke så mye forskjellig informasjon. Altså vi har en branncellebegrensende vegg som er E60. Det betyr at den skal ikke begynne å brenne før etter at det har gått 60 minutter. Og det andre den informerer tydelig om, det er de grønne pilene som er rømningsveier. Rømningsdører helst. Så da må vi sørge for at disse veggene her oppfyller et E60-krav. Og det brannen er redd for, det er at det er mindre enn 8 meter her, så det kan være brannsmitte fra den ene delen til den andre. Et sånt viktig anliggende her er at hvis brannen begynner et sted, at den ikke skal spre seg over hele skolen. Det andre var at, ok, vi har jo masse rømning ut på bakkeplan. Så det skal veldig mye til at noen dør her ved en brann, for det er så utrolig lett å rømme. Hvis vi tenker på materielle skader, så er det tristeste egentlig at det kan være masse røykutvikling et sted, og så står alle dørene åpne, og røyken beveger seg og ødelegger hele skolen. Så vi har noen dører her som det er brannkrav til. Ikke så mye for å stoppe brannen, for den sprinkles. Jeg mener vi sprinkler. Men først og fremst for at røyk ikke skal spre seg og ødelegge hele skolen. Dette er betongtegninger. Sånn ser de ut på forprosjektnivå. Så vi kjenner igjen formen på skolen, men det som denne skal vise er fundamentene. Og der hvor det kommer søyler, der må det være et skikkelig fundament i bakken. Så finnes det detaljtegninger til det, eller det må produseres senere, men i hvert fall i første gang har man fanget opp hvor det er søyler, at de får et fundament. Vi har fanget opp at det er en slags sånn ringmur i betong. Og det er også noen store plater der hvor disse runde garderobene kommer. Opp på denne ringmuren så kommer det stålsøyler, og opp på stålsøylene kommer det ståldragere, og de vil mye gå denne, eller de vil gå i forskjellige retninger. For eksempel her vil det ligge ståldragere, og så vil vi legge huldekkelementer andre veien. Så ribben har produsert en tegning som viser hvordan dette er tenkt. Og dere kan se han har informert litt her om stålbjelker i tak. Noe tak er stålplater, for eksempel det utvendige her, det er i stålplater. Mens det taket som er innvendig, der har han valgt å bruke huldekkelementer, som er litt høyere kvalitet enn disse stålplatetakene. Hvor langt har vi kommet her? Jo, dette viser VVS-føringer. Jeg vet ikke om dere ser så godt, men altså, vi har et ventilasjonsrom på taket i dette området her. Så at veldig mye av dette handler om, her kan du se veldig svagt at det stipler en forbindelse hit under bakken. Dette skal bygges under bakken, så det går en slags blekksprut ut fra det tekniske rommet til disse garderoberundingene. Og de sylinderne, der er det sjakter, så lufta blir tatt ned på taket, lufta blir behandlet, kanskje forvarmet, renset, blir sendt i store sjakter i bakken, opp i disse sylinderne, og så viser disse tegningene hvordan det spres ut, og da er det nok ofte en blå strek for frisk luft, kanskje en rød strek for
suge lufta tilbake. Så skal ikke rørene kanskje gå akkurat her, men siden vi er på forprosjekt, så handler dette mer om fordelingsprinsippet. Mens hvis vi går videre med dette, så kan vi prosjektere rørene helt konkret med dimensjoner. Da har du sett hvordan en VVS-tegning ser ut på forprosjektnivå. Og her har vi en tegning på elektro, som viser hovedføringer. Og vi ser at de har ikke giddet å tenke på hvor ledningene skal gå. De bare sier hvor kommer de fra, og hvor skal de hen. Så dette er ordentlig blekksprut. Men egentlig har vi da en hovedfordeling. Altså du kommer inn i en trafo her ute, går inn til et sånn sterkstrømrom, og blir antagelig skalert ned i spenning, og så blir det fordelt ut til disse garderobene. Det er den planleggingen elektro gjør på dette nivået. Han har også skrevet noe her om gulvvarme, om fordelingsskap, brannskap, litt forskjellige ting som man må ivareta. Ja, jeg kan jo fortelle litt action. Prosjektet ble kalkulert. Det var for dyrt. Så vi fikk en uke på oss til å krympe prosjektet 10%, for da ville vi spare 10% av kostnadene cirka. Og siden AKS-systemet var veldig ordentlig, og klasserommene i utgangspunktet var veldig store, mye større enn det som var vanlig, så gikk det ganske greit å krympe prosjektet så mye. Da var vi der hvor politikerne ville vi skulle være. Men samtidig var det flere prosjekt i Oslo som gikk med store overskridelser. Og ja, det er kommunen, alle politikerne i kommunen som nå sitter sammen i bystyresalen og som skal bestemme om man skal bygge skolen, ja eller nei. Og det store spørsmålet var da, holder denne kalkylen, kan vi stole på den? Så da møtte jeg opp som arkitekt og forklarte hvordan vi hadde bygd opp kalkylen, at vi visste faktisk om alle lydkravene til hver dør, vegg, og at vi hadde en sikkerhet som vi trodde lå rundt 10%. Og at, ja, jeg måtte bare si som det var, at de prosjektene jeg hadde deltatt i før, så hadde vi alltid landet på kostnad. Så jeg hadde tillit til det jobben vi hadde gjort. Da stemte de for prosjektet, og ja, bare for å avslutte det, prosjektet gikk jo ut på anbud, men vi klarte å få det inn til innenfor den summen som var bestemt. Så det gikk bra. Nå skal vi i gang med detaljprosjekt, og da er det litt ulike ting vi som arkitekt skal levere. Vi setter opp en liste over alle tegningene vi trenger, og vi trenger planer på litt oversiktsnivå, og så trenger vi planer som er veldig, hvor vi kan se detaljert informasjon. Så vi trenger en del plansett, vi trenger snitt, vi trenger fasader, vi trenger å lage skjema, vi må på en måte si hvordan hvert rom skal behandles, og noen rom er veldig spesielle og krever egne tegninger, så har vi dørskjema, vi må egentlig tegne et oppriss av alle dørene. Noen er helt like, og da kan vi bare si at det er flere av dem, men hver gang vi har en ulik dør, så må vi ha et nytt skjema, og det må inn tekniske opplysninger på det. Så det er ganske mange tegninger. Sammen med vinduer, for hver type vinduer vi har, må vi tegne opp vinduer sånn at det kan bestilles og produseres. Så må vi lage himlingsplaner. De må koordineres med VVS, altså, eller med elektro og VVS, fordi det er masse ventilasjon der, det er masse belysning der, og vi har lyst til å plassere himlingsplaten på en fin måte, så det krever veldig mye koordinering. Ikke minst må vi arkitekter lage detaljer som viser hvordan alle materialer er satt sammen. Så må vi lage denne NS3420-beskrivelsen. Og litt materiale utover det, i forbindelse med anbudet. Så er det at vi må analysere de prisene vi har kommet inn. Ofte er det elementer som gjør at ikke det er helt sammenlignbare, så vi må få det til. Så kan vi kontrahere en entreprenør, vi går gjerne i møte en gang til, vi forklarer prosjektet. Da får entreprenøren
hele prosjektmaterialet, og de kan gå gjennom det veldig nøye, og de får 14 dager seg på å si om de fremdeles står ved prisen. Og da kan det være de oppdager noen elementer som gjør at vi kanskje må justere prisen litt, fordi det har ikke vært helt ryddig. Men da har vi en fase hvor entreprenøren får gått ekstra nøye gjennom det, og vi heller tar en krangel der før vi er i gang, og får avstemt det. Og da kan vi gå i gang med byggetegninger. Og her ser dere en helt umulig tegning. Det er så mye informasjon på den at det er blitt helt umulig å lese. Men det er vår tegning som har all informasjon man trenger i detaljprosjektet. Så jeg legger aksene og hovedmålene helt her ute. Og nå har vi mange flere snittanvisninger. C, D, A, B, C. Vi har, jeg kan gå inn på det, altså hvis vi ser et utsnitt her, jeg har sagt hva slags skjørt som er stiplet her. Så det er en kode på det. Jeg har en detalj her som heter A3DH601, som tar for seg det møtet. Og jeg som arkitekt har gått rundt hele bygget og sagt, er det noe som skjer noe sted som skaper en ny situasjon? Jeg trenger en ny detalj. Ja, her er det. Ny detalj. Her er det en ny situasjon. Ny detalj. Så for hver av disse ringene så finnes det et A3-ark med en detalj på. Så har jeg noen detaljerte snitt, eller alle vertikale snitt er markert på den måten med to sånne piler der hvor det snittet er tatt. Så i ringene, altså disse ringene her markerer horisontalsnittene, eller detaljene, og disse småsnittene illustrerer, eller viser hvor vi har laget vertikale detaljer. Her ser vi igjen navn på skjørtet, navn på veggen, brann- og lydkrav på det, navn på skjørtet, vi har tegnet inn vaskerenne, vi henviser til et skjema som følger det rommet, rommet har et navn, en kode, det står kvadratmeter, detaljer, vi ser at dette glassfeltet har fått et navn, denne utedusjen her har fått et skjema som står opplyst om her. Sånn at, og vi har fått mål. Sånn at det ligger noen målekjeder her ute, som dere ser. Og dette her tar hovedmålene på hele bygget. Så tar det målene i forhold til de store endringene i bygget. Og så tar jeg en målekjede hvor jeg setter dette i relasjon til akser. Og så har jeg mål, i stedet for å ha masse målsettinger inne, så legger jeg en målkjede ut hvor, hvor innerveggen er plassert. Og jeg har til og med en målkjede til hvor, som heter innervegg 2, hvor jeg kan legge inn en innervegg som ligger enda lenger inne. Da blir jeg kvitt mye informasjon inni tegningene som kan forstyrre veldig. Her er vår himlingsplan. Jeg har ikke noe forstørret utsnitt av den, tror jeg, men dere ser at jeg har noen hvite felt, det er da gips. Jeg har noen felt som er himlingsplater, og disse mørke feltene, det er spilehimling. Men her oppe er det forklart hva de himlingene er for noe. Så har jeg mange glassfelt, og hvert eneste glassfelt må tegnes, og de må gis navn. Alt må ha navn i et byggeprosjekt, sånn vi kan snakke presis. Og her ser dere at det er både vist plan av det, og så har jeg gitt hovedmål. Jeg har en akse i planen som også følger dette glassfeltet, sånn at vi ser hvordan det ligger i forhold til akse. Og så går glassfeltet rundt hjørnet, så er han på en måte tegnet den hjørnebiten her ute. Og her har jeg også sagt H og L som står for herda og laminert,
som betyr at er en glasskvalitet som er høyere på hjørnet fordi jeg er mer utsatt. Denne streken her betyr at det er en hengslet dør. Og så har vi delt glasset her, sånn at altså vi regner det nederste feltet som veldig sårbart for å knuse, for det her du sparker og kan trå feil. Så for at ikke vi skal ha et veldig dyrt glass hele veien, så må vi dele det her. Det betyr at hvis du knuser den biten, så får du ikke en svær del veltene over det. Så sånne ting ligger det inn. En annen ting som ligger i dette glassskjemaet er, se her, jeg har satt inn de detaljene, henvist til de detaljene som gjelder over og under glasset, men også her, den detaljen som hører til der hvor glasset settes inn. Så at i alle bøyer og kanter har jeg lagd de detaljene som viser tilstøtende møter til glassfeltene. Så alle glassfeltene er telt opp og får navn. Så står det mye bra info om hvordan det skal produseres her ute. Og hvis vi bare tar, her er som tekstfelt, her står det en som er ansvarlig for det. Jeg skal prøve å ta tekstfeltet på en annen tegning, så kan man se litt på det. Her er et skjema som vi ofte har i byggeprosjekt, hvor vi viser hver eneste yttervegg og innervegg. Det er mulig dette er bare innerveggene våre. Ja, typiske innervegger står det her nede. Sånn at vi har jo ikke lyst på veldig mange forskjellige innervegger, men veldig fort blir det det, for vi har ulike brann- og lydkrav. Og noen steder har vi betong, noen steder har vi leker, og det adderer seg fort opp. Selv om vi har et ønske om å redusere antall vegger, så blir det en del. Vi ser også at det vi har tegnet her, det er skjørt, altså vegger som ikke går ned til bakken, men som er der oppe i himlingen. Det kan være sprang i himlingen. Vi har forskjellige betongvegger som skal ha en eller annen overflatebehandling eller en påfòring, så det er en egen sånn familie. Vi har vegger i vindfang, tydeligvis, vegg med sink, for vi har en sinkledning, spilekledning inne i auditoriet, men mest gipsvegger da. Nå går vi ut på byggeplass, begynner å grave om vinteren. De har støpt her, og siden det er kaldt så har de isolert det litt. Vi ser at de lager forskaling. Vi kan se noe armering her. Vi kan også se noen sånne ting som dette, som regel, ja, også den i forgrunnen her. Denne her, her har de målt ut punkter, faste punkter, som de kan forholde seg til, som de vet hvor bygningen skal havne. Og egentlig så graver de veldig dypt ned. Det ser jo ut som det nesten er en etasje her, men det er fundamentene. Nå ser vi at her kan det komme en rund garderobe. Her har de begynt å støpe denne sålen rundt. Eller de har satt opp forskaling for den. Og her er de ferdige med det. De har tatt vekk forskalingen. Og det står igjen stålplate her som det skal komme stålsøyler på. Det snør, og de må feie det vekk, men det er progresjon. Og her bare sammenstilt. Sånn har vi tegnet detaljen. Betong her. Så vil vi ikke ha noe kullebro. Så dette er det svakeste punktet da. Men vi har 5 cm isolasjon der. Det er isolasjon på bakken her. Hvor det blir støpt opp på. Så hvis vi går ut og ser på tegningen her, så kommer det mer isolasjon her, og så kommer det en påstøp her med betong. Oi, ups. Og ja, den kanten her, det blir høyden på gulvet. Sant? Opp
Opp på denne kanten kommer glassfeltet. Og nå begynner de å legge den isolasjonen mot bakken som de skal støpe gulvet opp på. Så dette her er bare grus som man legger isoporen opp på. Og når man har lagt isoporen, så legger man plast så ikke fuktighet fra bakken skal komme opp. Og vi vil ha vannbåren varme i dette prosjektet, så derfor må disse varmesløyfene legges. Og nå skal det støpes opp på dette. Her ser vi en sånn garderobe som er støpt, og for å få utsparinger så er det jo lagd utsparinger. Den skal forhøyes litt, så derfor er det armering som stikker opp. Det som også har skjedd er at vi har fått opp noen stålsøyler nå, og noen ståldragere. Og nå har det skjedd at de har lagt på huldekker. Vi kaller det huldekker fordi at de har noen hule kanaler inni her for å lette vekten på dem. Og i underkant ligger det en sånn stålkabel som er spent. Sånn at hvis jeg ser i snitt, så er elementet gjerne litt sånn krumt. Klart ikke å tegne det så godt. Men det er litt sånn bananformet når du får det, og når du legger det på plass, og du får masse vekt oppå, så blir det så mye tyngde på det at det vil rette seg ut da. Men det er litt sånn overspent på det. Og se, nå har vi kommet veldig langt. Nå er de ferdige med å støpe alt. De har lagt på alle huldekkelementene. Vi skal få en stor gesims her, så det er mye stål som skal holde gesimsen. Nå begynner vi å se formen på bygget. De skal isolere taket med masse isopor. Ikke alle steder, for det brann sprer seg veldig lett i isopor, så de, her borte ser du at det ligger noe mer tyngre mineralull på taket, som de skal legge litt strategisk, sånn at hvis det begynner å brenne i taket et sted, så vil det stoppe og ikke spre seg. Det er også sånn at dette isoporen, den er litt myk å gå på, mens den er hard å gå på, så vi trenger å avslutte med mineralull. Ja, her er snitt gjennom taket. Her ser det for eksempel typisk hvordan, i stedet for å ha en tykk gesims, så hadde vi lyst på, tenkt at øyet kom til å se to tynne striper, så vi har, skal ha et mørkt felt inni der, så vi vil heller se to tynne ting i stedet for en tykk. Og så er det en detalj hvordan, i dette området her, hvordan taket bretter seg ned. Så vi har et innvendig område her, jeg skriver pluss, så er det et glassfelt her, så her ute er det minus. Så isolasjonen her er ikke så nøye, men vi har trukket den et stykke, men det er viktig at den blir tykk. Altså her er det også isolasjon, for det er isolasjon i vegg. Men liksom, herfra så må det være tykt, for da er det tempererte soner. Så bretter på en måte den formen seg ned og blir sånn. Og her bygges det. Og nå har du fått takpapp. Og nå ser vi at de har bygd disse to stripene og kledd det med en slags finer. Og her ser vi at når taket er ute, så er det stålplatetak og ikke huldekker. Og nå har det skjedd noe spennende, for nå har vi fått glass. Og et eller annet sted som er viktig i alle bygg, det er det vi kaller tett bygg. Den dagen du har tettet hele fasaden, du har fått inn glassene, ikke nødvendigvis satt på panelet, men hvor inneklimaet ikke blir påvirket av det ytre klimaet lenger, hvor du kan begynne å sette på varme. Når du har oppnådd en sånn milepæl i bygget, så kan du begynne å male veggen innvendig og gjøre helt andre ting inne enn det du har lov til å gjøre når ikke bygget er tett. Så det er en stor dag. Altså, vi er jo vant til å feire kranselag når taket kommer på plass. Men en god grunn til å feire er egentlig også dagen det er tett bygg. Da kan du kjøre på mange flere arbeidsprosesser. Så det er viktig å komme til den milepælen. Nå ser vi, nå har
panel kom på plass. Rektorskontoret er her. Vi kalte det vinduet rektors øye. Så vi er utområdet. Hovedinngangen er inn dit. Og det er grått og trist vær, det er så. Ja, går litt tilbake i tid. Bare vise hvordan dette, denne måten å bygge på, er, det er huldekker, det er stålsøyler og ståldragere. Så vi ser, her går den stålsøyle. Den må alltid kles inn og brannisoleres. Og mellom disse stålsøylene så er det trestenderverk. Dette er den vanligste måten å bygge på, fram til kanskje for 2-3 år siden, for nå har vi begynt å bygge massivt tre. Vi bygger på denne måten fremdeles, men nesten alle skoler har gått bort fra dette og bygger i massivt tre nå. Og mye boligproduksjon skjer på denne måten, men de er jo også på vei over i massivt tre. Ja, vi kan ta litt interiør. De vil ikke ha noe bibliotek. De tenkte at vi heller kan ha forskjellige biblioteker knyttet til de ulike elevsonene. Og hvis en eller annen elev stjeler en bok, så er egentlig det bare veldig fint. Det koster sikkert mindre å erstatte den boka enn å ha en bibliotekar. Så det er interessant å få sy sammen i interiør og bygge. Alt må planlegges. Her er auditoriet. Det var viktig at vi isolerte det under, så ikke det skulle bli sånn hulromslyd og bli en sånn pianokasse. Her klarte vi å få ventilasjon i veggen, som gikk over i å være lys. Så vi ser vi jobber med sånne sammenhengsstriper i himling og vegg. Og så tenkte vi at fargen her bare skulle spre seg litt tilfeldig. Men entreprenøren sa, altså, nei, vi vet ikke hva tilfellig er. Dere må tegne de fargene selv. Så i den skolegata med skolekjøkken så har vi hvit himling med noen farger, men da måtte vi tegne inn de spilene vi ville skulle ha farger, og samme i det auditoriet. Vi måtte planlegge det. Vi kunne ikke be noen gjøre noe tilfeldig. Farger, da bruker vi et fargekodesystem. Hvis du går på Maxbo, så er det samme fargekodesystem de bruker. Det er et svensk system som gjør at vi kan beskrive en farge helt eksakt. Men min erfaring er, skriv alltid liksom, hva slags hovedfarge det er, for det skal ikke så mye til å skrive et sånt tallfeil, og så blir det en helt annen farge. Så det er en god kvalitetssikring å skrive hva slags farge du tenker på, for da kan noen fange det opp. Men dette er typisk, altså alt som skal gjøres må tegnes. Nå er det jo ikke kommet lys på i disse lokalene enda, så bildene er ikke så veldig fine. Jeg skal si litt om detaljer. Vi må tegne veldig, veldig mye detaljer, og vi har sagt at alle detaljene i det som var for de yngre elevene begynte på 100. I dette området 200, alt som var med disse høye spesialrommene 300. Så vi har lagt noen sånne tema i skolen for hvor man finner hvilke detaljer. Og vi har selvfølgelig en tegningsliste. Og vi deler inn i horisontale detaljer. Horisontal, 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 horisontal. Og så har vi en hel haug med vertikale. Jeg tenker at vi har kanskje 200 av tre tegninger med detaljer i dette prosjektet, som er på en etasje og husker ikke helt 4000 kvadratmeter. Sånn ser en detalj ut. Noe av det viktigste, tenker jeg, at aksen er med, så at når dette skal bygges, så vet vi hvordan ting skal settes i forhold til akse. Den viser her, ser vi har ikke stålstendere, men aluminiumstendere. Den viser to gipsplater. Den viser sløyfer og lekter for panel. Den viser hvordan vindusinnsetningen er. Og det er en horisontal detalj, regner jeg. Men en annen viktig opplysning er også hva som er ute, hva som er inne. Den er målsatt, og hvert enkelt element
er ryddig tekster her. Her er en annen horisontal detalj. Jeg kan se veldig fort på koden her nede. Detalj H, det er altså en horisontal. Den har et nummer. Og det er et sted hvor det er yttervegg, men hvor det blir koblet på en, sikkert en klasseromsvegg. Hvor du ser jeg har skrevet veggtype der, og lydkravene og brandkravene. Og for at ikke lyden skal gå fra et rom til et annet, så har jeg vist hvordan gipsen her må slutte. Her er en annen detalj av denne gesimsen. Det som gikk feil der, det var at det ble bestilt en finer som bare tålte belastning en vei. Og det kunne gått bra hadde de bare montert den riktig, men de monterte den 90 grader feil. Så når man gikk på den gesimsen, så knakk alt sammen. Så de måtte bygge mye av denne gesimsen om igjen. Her har vi overgang fra et utvendig tak. Så dette er ute, skriver ofte sånn minustegn der. Og dette er inne. Så takisolasjon går hele veien. Dette er isopor. Mens her ligger den mineralullen som er hardere og bedre å gå på. Og vi har en isolasjon hele veien for at det ikke skal bli kuldebro. Ja, og altså det andre vi ser her er at dette er stålprofilen, noen drager, og det hulldekket ligger opp på den. Det andre vi ser som er viktig her, det er dampsperren. Og det er vist veldig tydelig hvordan den hele tiden følger innvendig skikt. Et annet forhold som vi kan nevne er at når vi gjør endringer på tegninger, så må vi gjøre det tydelig hvor de endringene har skjedd. Så her ser jeg en sånn sky. Så vi skal alltid tegne en ganske sånn dramatisk sky der hvor endringene er gjort. Så her er det gjort noen endringer, beskrevet der, og den endringen heter A. Okay? Så går vi inn her og ser, for her skal alle endringer oppføres. Endring A. Hvem har utført den? Det er Leif Hauk. Hvem har rettet det? Eller gjort en KS på det? Det er Graham. Dato. Og det står hva vi har endret. Horisontal stender. Skråskjæres, ny horisontal lekt, beslag festes mot GU. Det er endringen. Og da heter ikke denne tegningen bare A3DV104, men den heter A3DV104A. Den har fått et revisjonsnummer. Så jeg bare viser noen overganger, men, og noen bilder fra byggeplass. Så det er før stålplate kommer, så kommer stålplatetaket. Så kommer gesimsen, og det begynner å se tøft ut. Til nå har det ikke kommet noe beslag på gesimsen. Dette er bare en sånn duk som ligger der, men vi ser at det er en veldig jevn, fin linje. Så det var litt trist å komme etter noen dager og se at jeg hadde satt opp beslag med alle disse skjøtene som stakk ut. Det gjorde litt vondt å se. Heldigvis, de hadde bare kommet så langt som vi ser på bildet, at det er ikke mer de har gjort enn akkurat det. De har gjort et lite strekk på, vet ikke, 40 meter. Så det var mulig å få gjort det på en annen måte. Så her ser vi hvordan beslaget ble til slutt med liggende, eller med laskeskjøter i stedet for stående falser. Ja, her er vel bare noen, dette er trafoen vi ser, og så er det hullet som har fått en plexiglasskant. Vi har noen problemer her borte på teknisk rom fremdeles, men vi kan i hvert fall se denne lange gesimsen fly over prosjektet. Og så ser vi hvordan disse elevene har fått sine inngangssone. Ja, her er den gata, monterer kjøkken,
Her en del byggefeil. For eksempel så skulle alle de store skyvene skulle kunne fungere som en whiteboard, men det ble bestilt feil materiale, så vi kunne ikke skrive på disse her til slutt likevel. Men alt i alt så ble skolen seende sånn ut. Da har jeg vist dere et prosjekt sånn fra A til Å, og da sier jeg takk for meg. Hvis jeg klarer å skru av stopp-videoen.